Solo? Bare for at starte med en gang. Jeg er live på YouTube. So tired. Okay, hvad skal jeg have? Retail? Vi låner retail, wow. I don't like you a little bit. Come on, girl. You like me a little bit. I don't like you a little bit. Lande på den taktikon her. Og endelig noen pros. Fuck, jeg har ikke mer mats. Så dårlig. I like you a little bit. I don't really like you a little bit. Oh, bum bum. Ole Henriksnolf.
for det, stikke dans. Sauter. Ikke rør meg. Hvordan heter han meg? Men jeg heter ikke han. Åh, get eyed. What the, hva skjedde? Åh, der. Halla Gogo, hva skjer da? Faen altså. Ja, ja. Jeg kan ikke høre meg, god. Ikke så i hvert fall på. Og da livet Gogo-streamen. Det var da hyggelig. Hallo, Toxic Markus Henriks 1. Og nå ble jeg ringt av mamma.
Henriksen har lavet ook seks, Marcus Henriksen og Halla for det, heb ik. Jeg må bare kæmpe her, for jeg skal hente noget. Og Google i streamen, det var da hyggeligt. Oi, shit, jeg har 2 points, jeg. Jeg har 4 i game. Det er bad. Det er sad. Oh. I don't like you a little bit. Ok, folkens, please ikke stikk fra streamen. Jeg skal bare hente noe. Ok? Please ikke stikk fra streamen. Det tar 3 sekunder. Please ikke stikk fra streamen. Hvis dere gjør det, da klikker jeg. Holy shit, jeg lever jo! Nei, jeg må ikke dra. Det jeg visste jeg kom til å få. Hva gjør du?
Hva du er singel efter da? Fordi jeg vil ikke være sammen med deg. Faen, du skal spørre, ja. Herregud. Det var god. Nei, jeg kan ikke gjøre det da. Just Martin, ha da, hjertelig velkommen til stream. Gjerne like opp den her, så blir det veldig glad. Hvis du allerede ikke har gjort det. Takker. Jeg kan få lov til å være med etterpå. Fly ut til helvedes måne. Oh, faen, jeg kan ikke trolle han guden her nå. Da folkens, sorry for det med å se der. Men jeg skal bare svare på en melding. Quedar. Det ser om 23 min. Hva mener du? Nå får ikke Just Martin være med da, fordi han liker med streamen. Ja, men det bestemte han.
Hallo, Matro Haug, hjertelig velkommen til stream. Tusen takk for sitt grunnom. Jeg har blitt veldig glad hvis du hadde liket og abonnert. Da hadde du vært en legende. Jeg vet, det skjer om 23 timer. Det kommer flom. Google, det er folk med meg. Her er det du som er opp på streamen min. Hva mener du? Google, kom igjen. Spray han! Faen. Han er low, han er low. Google, han har 3 HP. Nei, Google, kom igjen, kom igjen. Google, hva gjør du? Nei. Hva mener du? Er det du som er op-streamen min? What you mean? Hva mener du? Jeg ser på streamen din, ja. Du spiller med Knut Knubb. Men Matro, please, jeg har like opp den her da. Er kuke da? Faen, men Google, klarer du ikke, Silje? Ja. Jeg har spist opp den der. Faen, jeg fine dere, hva mener du? Hvor mange mod har du? Nei, jeg har faktisk ikke så mange. Jeg kan sjekke hvor mange jeg har. Jeg har faktisk ikke så mange. Hva mener du, bro? Hva mener du? Ja, ok, go. Jeg slapper litt, da. Dennis Healer. Ja, du så på streamen min. Ja, jeg så på streamen din. I 3 sekunder, men så stakk jeg fordi jeg måtte konse. Eller, ja. Den dilla skal være min. Jeg må seriøst få et kill med pistoler, ass. Kan du gi meg shoutout? Det hjelper ikke å gi deg shoutout når liksom jeg har 3 seere. Tok han. Men, Matro, jeg har satt veldig stor pris på om du hadde liket og abonnert. Goku! Er du full? Gi meg den shotgunnen. Åh, din hestrev. Åh, Goku, du er så frekk. Det er flere her. Hitt han. Hey, Goku, kan jeg please få lov til å ta med pistol? Nei. Jo, la meg finne sånn. Det kommer flere. Google, hjelp meg.
vi spille etterpå? Jeg kan sikkert gjøre det. Gjør det på noe, da. Faen, jeg flyr jo til helvete. Kom igjen, Gogo, du tar han, gjør det. Gogo, bli bedre. Ja da, det er god. Jeg har sett bare at du liket, men ikke har subba. Heter Markion. Ok, jeg edder da. Her kuk. Nei, men god, please ikke skriv sånn chatten da, da må jeg dessverre blokke det. Jo. Faen, ser jeg. Der. Det er litt rart da. Mente kul. Åh, ja. Vent litt da, folkens. Bare vent litt. Edder deg etter game, ja, gjør det. Eller fylls av, jeg bruker noe ups. OG noe ups, og så bruker jeg black shield. Hey, folkens, jeg skal bare hente PC-en min, bare vent litt. Herregud, nå må Nightbot bli... Nå må Nightbot våkne fra kanalen min, ass! Jeg er med. Nå! Vent da. Are you ready? Matro, hei. Tusen takk for at du abonnerte, Matro. Jeg så det nå. Ja, Nightbot sover hele tiden. Jeg skal få den innpå nå. Jeg skal få Nightbot innpå nå. Bare vent. Hvem annen bruker denne pickaxen her? Ok, ingen andre. Du bruker fattige pickaxer, og hva mener du? Kanskje nå... Kopier den linken der. Vent da. Denne fils er... Bap. Kopier. Og så... Community settings. Faen, jeg får bare... Kommer tilbake etterpå, ok? Altså... Lim inn. Der. Lagre. Hallo? Hei. Jeg streamer. Hvor mange år er du? Jeg er 10 år. Der er Nightbot våken. Nå er Nightbot... Nightbot våken, folkens. Men du spør meg Gogo? Ja, du kan joine. Ja. Nei, jeg ser på YouTube, ass. Jeg må gøre seg på å drite. Og bli støpsa din, jeg tror det. Hører du det? Jeg må drite! Fana, du voldtar oss. Si at jeg liker å si Allahakbar. Ja, du kan joine 5 minutter. Si at jeg liker å... Ja, da, din helvete!
Hester her, du har mikken jævla langt nærme. Jeg vet. Er det ikke jeg muter da? Gidder jeg ikke å spille med deg? Nice. Jeg bryr meg ikke. Ok. Hallo, Ghost the Dragon. Nå er jeg på do. Ha da. Revolut. Google, jeg rusher noen. Tusen takk. Faen. Hva faen? Noe hjem? Har du hatt en fin dag? Ja, det har jeg. Har du hatt en fin dag? Nei, da må vi ikke smyge. Jeg vet ikke hvordan jeg skal sy med. Det kommer an på. Ok, det er skyld. Jeg er litt slitsom fordi jeg er litt syk. Og er du... Alle i hele familien min er syke unntatt meg, fordi jeg er jæskelig kul. Det er sånn typisk. Alle i hele familien min er syke unntatt meg, fordi jeg er kul. Det er litt rart. Men god bedring da, The Dragon. Jeg vet. Joiner deg om litt under et minutt, ok? Men jeg håper det kan fortsette å være på streamen da. Medkit! Hallo Lama, hjertelig velkommen til stream. Gjerne like og abonner, så ble det veldig bra. Jeg tror du har abonnert, men gjerne like. Gogo, hva gjør du? Og jeg har du med. Har jeg joinka deg, ok. Joinka deg faktisk. Hallo Julian Sivertsen, hjertelig velkommen til stream. Tusen takk for at du ikke grønner om du er en svær legende. Jeg håper du har lyst til å abonnere og like. Der kommer Gogo. Du har medkit, ja. Hallo Thomas Brennvik, hjertelig velkommen til stream. Du er en svær legende som har lyst til å stikke innom streamen min. Jeg satt veldig stor pris på at du hadde liket og abonnert, også. Halla, Obama, hva skjer? Hjertelig velkommen til stream, gjerne like og abonner, så ble det veldig bra. Du er en svær legende som stikker rundt nå. Jeg satt stor pris på at du hadde liket og abonnert. Hva skjer? Blir jeg raidet eller noe sånt? Så kommer 100 folk inn og bare Halla, halla, ei, ei. Jeg får si det samme til denne personen her da. Jakob, hjertelig velkommen stream. Tusen takk for at du sitter innom. Du er en svær legende som stikker innom. Jeg satt veldig stor pris på at du liket Open Net. Jeg vet det, Gogo. Håper jeg. Obama, hvordan var det mistet jobben som president? Hva mener dere? Ok, jeg vet det, du sa det så. 13 likes, å herregud, dere er amazing.
Eller om hvis du blir litt mer aktiv og sånn, så kan kanskje du få mod, fordi du er ganske aktiv. 15 likes, alle. Nei, 15 likes, så mener jeg. Tusen takk for 15 likes. Nei, god. Hva gjør du? Og han ene er sniper også. Åh, oh shit, jeg suger jo. Hey Google, har du sniper ammo? Åh, tusen takk. Åh, oh, nei, den er greit. Tagger den 30, blå. Kan jeg nå? Ja, det tagget bare faktisk. Kom igjen, Gogo. Å nei, det kommer flere. Sorry folkens, nå kan jeg ikke lese chat. Å fader. Er noe, Mats? Hva faen har jeg? Du hiler ikke. Nei, jeg er så dårlig. Åh, jeg er så dårlig. Hvem i helvete er de her? Hallo? Hei! Hallo? Hallo, Bella! Har du sluttet streamen? Nå er det ikke. Kan du flytta litt mikken litt lenger fra munnen? Det var litt vondt å høre på. Ja, det var faktisk. Bare vent litt, guys and boys.
Hallo? Okay, hallo. Vi skal spille squad. Jeg går try hard mode. Kom på døven. Vent da. Hvilken backlink synes dere passer til Maiden? Vet ikke, hvor mange vinser her? Det står i titelen. Og en swag bag. Den er den heter. Den heter swag bag. Å, fader, jeg må myte den, fordi jeg hører det dobbelt. Ja, gjør det. Ok, er du med på en deal? Hva da? Hvis dere dreper meg på Playground, så kan dere skrive «Jeg er bedre enn Markus» i chat, ok? Og hvis noen av modsa blokkerer dere, så blokkerer jeg de. Hvis dere dreper meg på Playground, så kan dere skrive «Jeg er ikke mods». Har vi teamet på deg da? Nei. Åh, hallo, Erik. Marvin, Arn! Snakker bare lyga. Erik? Erik! Her. Erik? Jeg skal bare endre på titelen. Faen da. Hallo? Hei. Hei. Er det greit at jeg har sånn her at de skal prøve å envende med meg, og hvis de klarer å ta meg, så kan de skrive «Jeg er bedre enn». Det er chat. Vil du være med? Ok, jeg gir ikke være med, jeg skal se på YouTube. Ok, se på streamen min da. Eller. Hallo? Hei. Der. Har noen av dere... Nei, ikke den. Noen av dere... Jeg må se på streamen, men bli skudd da. Noen av dere denne emoten her? Nei, jeg gidder ikke å ha den, det er stygg. Nei. Jo. Hva var det emoten? Den er bedre. Den her er bedre. Nei. Den er kjærs. Nei, det er den beste. Jeg har den ikke. Du, er du hesk, Drage? Ja, veldig. Hører du? Skulle høre det. Dere bytter team også. Ja da, ja da. Ja da, ja da. Bare litt da. Hvor skal dere ha tiltid? Ja. Jeg går team 2. Å nei, nå fikk jeg den glitchen. Å herregud. Du har... Ja, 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 nei. Jeg hater en glitch. Kan alle se deg nå? Ja. Faen. Men ikke se på streamen min, da. Å nei, å nei. Jeg har skrudd av streamen. Jeg bare ser ikke. Jeg jobber ikke, da. Jeg ser på den, men det er liksom, jeg kan ikke se den, fordi jeg skrudd. Er det lov med minigun? Nei. Jeg drikker noe explosives. Ikke noe explosives? Nei. Eller grappler, det er heller ikke lov. Er det ikke? Nei. Nei. Ok, ok. Hei, men den der... Den der... Det er ikke lov å heal i fights. Altså, det er ikke lov med healing, liksom? Nei.
Jeg får bare trash. Det er lov med traps. Er det? Eller skal vi si at det ikke er lov? Slummer. Og lama er rett frem. Herregud, det er sykt høy lyd i headsetet mine. I dine? Ja. Skal jeg kjenne hvor høy ping jeg har? 104. Du hører ut som Peppa Gris. Hva du gjør det på den stemmen din? Bestefar Gris. Alle sier det. Men alle sier at jeg høres ut som Peppa Gris eller Bestefar Gris eller Georg eller. Det er så utfordrelig. Og jeg har ikke noe. Bror, hva gjør du? Har ikke startet? Nei, vi skal enevene. Ja, men det er litt urettferdig for meg da, fordi jeg legger på grunn av det repositionen. Ah, det var bra innskyldning. Det må jeg si til andre folk også. Nei, sånn så er det, jeg kødder ikke. Jeg er på 102 ping. Ja, høyt da. Vennen min har vært på nummer 1000. Og det har jeg vært hele tiden nesten. Mange ganger. Og det er litt fint. Hører dere meg bra, egentlig? Ja, ja, ja. Ok. Det er ikke lov med traps. Det er sånn nettopp vant traps. Er det lov å ta fra vending? Appa, skjøy. Ja, det er lov. Jeg angrer på hva jeg sa det. Jeg har en gave. Hvis dere klarer å envende meg, og dere tar meg, så får dere lov til å skrive i chatten hele tiden. Jeg er bedre enn Markus. Og hvis en av motsatt dere blokkerer dere, så blokkerer jeg dere. Jeg har kommet til klokketårene. Å, jeg har funnet shotgun, jeg. Hvem er første mann? Jeg kan være første mann. Ja. Og jeg håper ikke jeg har dette med lag, da. Jeg har ingen bra. Oh la la! Jeg håper ikke jeg har dette med lag. Men hva da, jeg skal bare få full mass. Jeg la ene med en gizmo først, fordi han sa på en streamer at han var bedre enn meg. Så da skal jeg sjekke det. Åh, gizmo. Jeg vet, jeg er ferdig. Jeg er ferdig. Jeg må ha maksmaterialer, Åja. Folkens, gjerne like og abonner. Men det er sånn, Markus. Er du klar? Ja. Når jeg så på, ferdig. Nei, men bro, hva gjør du? Jeg skal si fra. Ja. Første gang jeg så på likesene, så hadde du sånn 9 likes. Og så neste gang jeg så, så hadde du sånn 15 likes. Hallo, men bare sier det, ingenting er bedre enn Markus. Bare sier det. Men det er noe med sånn maskin. Jeg muter deg sånn at jeg ikke bare, ja, sorry. Men er lov med sånn her? Er lov med sånn? Nei, du må droppe alle trapsene dine, ingenting er lov. Øy, person! Øy, dragon, kom hit. Gå inn der. Jeg skal bare få litt mer mat. Jeg har ingenting nesten. Stå inne der, din jøk! Stå inne der. Ok, du kan stå sånn da. Er du klar? Ja, jeg må ha litt mer mat. Har du shotgun? Ja, jeg har shotgun. Jeg har en SMG og en first assault. Er du klar?
Vent litt. På 48.50. Nei, vent da, ikke! Jeg må flytte flaska mi, den der i veien. Vent litt. Bare suge hardt. Ok. I Crafty Juggers, jeg bare muta deg sånn at jeg ikke hører deg. Ok, 48.25. Jeg er nødvendig da. Faen. Hallo? Hei. Jeg kan noen bare drepe meg fort. Hæ? Nå at jeg får fullt shield og sånn. Fullt shield. Nei, bare respawn. Yes, eller shotgun. Hva er det? Ja, Gino. Her må du blokkere meg også. Ja, jeg må bare muse deg. Er du god med bilen? Er det ok? Men hjelp meg med å fjerne den til du har bodd her, da. Ja, det skal være opp. Ja, men Google ikke spanne, da kanskje han blir med seg. Hva da? Nei, det er Google. Nei, jeg skal bare gjøre det til meg. Det skal bare være mer enn Nei, det går bra, Gogo, men han kan kanskje bli lei seg av det. Gjør han når du er klar, da. Men Gizmo? Ja, hva skjer? Hvor mange vins har du? Ja, 24. 24 er jo. Det er bra. Ok, men jeg bare muter deg nå, Gizmo, ok? Ja, ja. Samme. Markus? Hva? Ok, jeg måtte bare vite hvem jeg myter her. Ok, så på 45.30. Ja, du startet på 42 da, men... Kom igjen. Nei. Kom igjen. Jo, ok. 45.15. Ok. Faen, jeg kan ikke hoppe! Hei. Ja. Nei, jeg har ikke gjort det. Vent da. Ikke heller? Jeg har ikke det! Ja, men man må ikke snakke til meg nå. Jeg må være konsentrert nå. Vent da. Nei, mamma, hva gjør du? Ja, men ikke nå, ikke nå.
Vent litt da. Ok, jeg kan godt gjøre det. Jo, jeg er over, jeg kan det. Ja, vent da! Nei, så editet han meg helt ned! Jeg kan du komme opp igjen? Du editet meg helt ned. Gjorde jeg? Ja vel. Men du kan komme ned igjen. Som sin tur. Det er best av to. Ja. GG da! Jeg har overmatt, så. Gismo, har du klart til å evne henne? Å, shit, jeg mytet henne. Ja, nå hører jeg det. Men dette skal jeg se kommentarer snart, folkens. Hva? Tenk så se på halva hjelpe kommentarer. Nei, keyboardet mitt lager ikke lyd. Nei, de har... Keyboardet mitt lager ikke lyd. Lager litt, men ikke mye. Ja, nå lager det lyd, ja. Mitt er ser, se hva jeg fant. Yeah, boy. Oi, oi, jeg vet ikke. Se på Polar Peak. Jeg vet. Hva er det som skjer? Det er noe greier rundt. Jo, jeg ser den! Men vent, jeg sjekker TV-en. Jeg sjekker den TV-en. Ja, men det er lenge til. Vent, det er det, det kommer noe ut da! Det er 22 timer! Det er i morgen! Ja, men se hva som skjer, men! Det kommer noe ut av kulla! Hæ? Det er noe, det er spredt, det kommer noe ut av kuba. Det er greia. Oi. Jeg lurer på hva som kommer til å skje. Ice Kingen er inne der, vet du. Ja, han holder Kevin til kryp, kanskje? Ja, hva er inni? Ice King er inne der. Dere vet at han holder noe greier i hånda. What the fuck, det kommer ild ut av den! Vent, er det noe under kuba? What the? Nei, ikke si at sverdet kommer tilbake. Nei, det gjør det ikke. Nei, sverdet var dårlig. Eller det var bra hvis man hadde det med alt. Du kommer en slags halvtornado i et sekund rundt nå. Ja, det er sånn, det er tornado rundt den. Det kommer enten flom eller noe sånt. Ja, enten så skal det komme veldig sånn storm, eller så skal alt smelte. Eller så kommer alt til å begynne å smelte, og så blir det flom. Det har faktisk vært litt bra. Ja, fordi da hadde den gått ned til Greasy, kanskje Shifty, kanskje Tiffy. Og så har den bare flommet alle de stedene som den kunne. Det skal bli en video. Hva sier Ice King nå? Seriøst, jeg må ha mye. Ja, herregud, det kommer. Jeg burde kanskje ikke snakke så mye, jeg kan kanskje miste stemmen, så jeg kommer ikke til å snakke på litt. Folke, se det her. Vi kan fucking se Ice King! Åh, jævlig! Og du ser symbolen hans! Det er det som er uten! Åh, herregud, se på han! Han beveger på armene, han beveger på armene! Han holder jo noe!
Han holder noe som spinner ut i... Wow! Jeg ser på beina hans. Han har så klør under beina, som sagt. Jeg kan ikke gjøre det. Han har kløver. Men da, hvis jeg prøver å gå opp på den, da. Jeg skal grunne på fireting, ja. Jeg vet hvor fireting er. Herregud, så heftig. Hvis dere kommer ned til meg... Hva gjorde du? Det var ikke jeg, da. Kom hit. Oi, ja, vi må se på egga. Inni det her. Her er Ice King, er trappa her. Nei, Fire King, sorry. Å, sorry. Det går bra. Ja, vi må også gi litt på, ja. Vi må sekke egga. Ja. Wow. Se på egga. Oi, de ser annerledes ut. Ja, det er sånn spørsmålstegn på deg. Det er dragerinter. Her om dagen så kom det en drage ut av den der... Jeg skal ødelegge taket. Her om dagen så kom det sånn der en drage ut av den kula, så ble den slukt inn igjen. For inni her... Inni akkurat den isgreia der. Vent. Inni her er Fire King. Han er trappet av Ice King. Akkurat inni her. Hvordan vet du det da? Følg meg. Hvis vi bare kommer ut her. Hvis vi kommer så opp. Bare... Nå til... Stedet. Hva faen? Ja, kom her. Vent da. Her? Ja? Her. Jeg må bare finne det stedet der det bordet. Ikke tronsalen, men dere vet vel det bordet der hvor alle er samlet og sånt. Jeg må bare finne det. Ikke her, men liksom. Jeg skal bare finne det, så kan dere komme. Det er litt tricky å finne det her. Nei, nå husker jeg hvor det er, sikkert. Nei, opp. Her nede! Her hvor? Sånn. Dere ser den delta-stolen her? Ja. Dette er ikke bare helt random. Det er for en grunn. Dere ser her. Her er Ice King sitt symbol. Og det er en total av... 5 konger. Og alle har sitt symbol. Sorry. Og du ser det her. Det ser litt ut som en sånn flamme. Er du ikke litt enig? Det ser litt ut som en flamme. Ja. Og han og Fire King, stolen hans er velta. Fordi Ice King ble sint på han. Og frøs han akkurat nedi der. Hvor jeg er sånn. Sorry. Jeg jointet siltet, da. Sorry. Så, det er det jeg tror. Det er ikke... Ok, vent da. Ikke gjør noe nå. Ikke ødelegg noe! Ok. Ja, da ble den solen lagt. Takk for det. Ok, så liksom... Flame King, eller... Ja, hva du kalte han, så var der. Og her er Ice King sin. Ja. Nei, vent, jeg må bare komme ned først. Og da ble han sinnet på han, fordi... Hvorfor ble han sinnet på han? Det er det jeg ikke har funnet enda. Det er det jeg prøver å finne ut, skjønner du, før eventen starter. Så... Det er i season 8, det tror jeg kommer til å skje. Hva da? Vent da. Nei, vi går tilbake til tiltet da. Det skal da faktisk bli en video. Vent da, vi går opp og sjekker hva som har skjedd med han der Ice Kingen her. Ja,
Og dere vet vel kulen. Nei, ting. Han prøver litt med å holde det frossen. Wow, se hva som har skjedd, se hva som har skjedd. Jeg har skjedd noe. Ja, det har skjedd noe. Er de flammene blitt sterkere nå? Oi, ja det har de. Se hvor kul han er. Det er jo ikke. Han har jeg da. Har du den? Jeg har den ikke enda. Det er ikke jeg. Før så kunne vi ikke se Ice King, men nå kan vi liksom se han. Nå kan vi se øynene. Nei, skal vi ta noen 1v1 til, og så kan vi ta skad? Ja. En Flame King? Ja, jeg skjønner det merket ditt. Det er Ice King-merket. Hva faen? Ja, men jeg skal tilbake til... tilbake til tiltet. Ja, og så er det jo... Folkens, dere som ser denne videoen her, jeg har satt veldig stor pris på når dere liket og abonnert til det samme til streamen. Har allerede gjort det. Gjerne like og abonner, så ble jeg veldig glad. Klarer jeg så 15 likes på denne videoen, så skal vi finne ut mer av den eventen her. Så ja, tusen takk for så på. Ha det bra. Hva ønsker du streamen? Hei, nei, jeg streamer fortsatt. Men så har du det bra. Fordi jeg laget video. Forklare litt. Erik? Nei. Det er jævlig nattig. Byggingen min er helt på bærtur. Det tror jeg på. Ja da. Wow, nå bygger jeg sånn. Ok, jeg kommer nå. Ja, hvem skal jeg enige med nå? Hvem er enige han sist da? Fordi du, Gizmo, jeg tok deg i sted først. Så da tar jeg Crafty bla bla, vet ikke hva han heter nå. Ja, men du tok ikke han sist i sted da. Jeg heter Isak, bare synes han. Jeg skal bare få litt wood og bruke. Ja, men jeg tok deg i sted. Jeg sa. Ja, Gizmo, kom hit da, så skal jeg envende deg. Jep. Nå har jeg shotgun, så nå skal du løpe. Altså, jeg er klar nå, altså. Ja, men jeg tar Gizmo. Er alle dere full shield? Ja. Har du? Er du klar? Har du? Ja, ja. Jeg skyter når dere kan begynne. Jeg skyter når dere kan begynne, ok? Skyt med diden. Vent da. Jeg skal bare starte. Ok. Er du klare? Ja. 3, 2, 1, start! Ja, du startet før meg da. Ja, men du har blitt ved meg også da. Ja, det skjønner jeg. Åja! Her om dagen. På streamen min så sa du at du eide meg. Da har jeg Iron, det var da enkelt. Hallo, du tar en hjertelig god stream, gjerne like og abonner, så ble jeg veldig glad. Tusen takk for å skrive grunnen om jeg hadde satt veldig stor pris på om du hadde liket og abonner. Bare stikk ned, du. Du bare får han ned, du hører din. Ja, jeg må bra. Ja, nei. Mobbing på vekk. Ja, mobbing på vekk. Wow. Jeg bare kjører litt ut, ja. Og folkens, se på Ice King. Se hva som skjedde med han. Ja, Gizmo. Kom da. Ja, yes. Ja, jeg kommer nå. Så kommer du opp klokketårene! Jeg er jo ikke den ene venne. Ja.
skole. Har du skilde? Nei. Jeg bare lurte. Flytta meg så mange ganger. Jeg er død. Nei. Nei. Du hittet meg ikke en gang. Ok, da er det din tur. Nice, kan du adde meg? Jeg heter Herkoris. Kan ikke du adde meg da? Kan ikke du please adde meg? Skal du komme inn en annen? Ja, etter jeg har hjemmevenn av Dragons. Eller Isak. Nei, jeg kan ikke ta noe. Ja. Bis 10.53, halva hjertemostrim. Jeg vil kan enevende, men da må du like og abonnere hvis du skal enevende. Det samme med deg, Herkules. Hvor som da? Herkules. Er du den ekte Herkules? Har du ikke abonnert, takker. Har du det? Jeg drar nå. Nå er klokka. Å, shit, jeg må stikke 5 minutter, jeg. Må du? Ja. Er det gulten? Se på film. Ja. Kan vi rive ned det her? Jeg prøver å få hjelp av deg, jeg. Isak, skal vi spille da, når han drar? Herokris, åja. Herokris, ikke Herkules. Hva er det det her står på? Min liten dritt, vet du. Han står på dritene. Der, ja. Oi, sorry. Heio. Hva streamer du? Pumpa er ødelagt! Jeg vet! Du tok 180 headshot, hva mener du? 120. Gjerne abonnere og like alle sammen. Det blir stream i morgen, folkens. Gjerne kom inn om den. Herregud, vi har 16 likes. Ja, stopp og fight hverandre da. Ja, stopp. Du må stoppe da. Nei! Jeg er en flink turing. Å, er du 10 år? Jeg trodde du var 3 år, jeg. Jeg trodde du var... Stopp! Han gikk meg først! Nå stopper dere! Ok? Ja, nå stopper du, Gizmo. Jeg skal kikke en av dere. Kom an. Max. Ok, vi begynner på 25-10. Nei. Nei, sorry. Et med duel. Det er ikke lov med traps. Jeg har ikke det heller. Ikke liv. Jeg har det inn i døren min, men jeg bruker det ikke. Nei, det burde du ikke. Sikker han deg. Der. Hvor høyt bygger dere? Veldig høyt. Å, du skyter meg helt ned. Nei, slamma. Vent, er det lov å skyte ned? Hæ, nei. Jeg kan skyte i det du har bygd, jeg kan det.
Faen, jeg bare feller. Åh, så nærme! Ah, GG da. Da blir det ikke noe vind på denne. Men folkens, nå må jeg avslutte streamen. Sorry, men jeg må dra. Da, det var veldig gøy å spille med dere. Men ja, jeg må dra for jeg skal se på film. Men jeg tror dere så på, gjerne legge en like opp og ned, så blir jeg veldig glad. Håper dere kommer innom streamen min i morgen. Den blir klokka, jeg vet ikke når den kommer. Men jeg har en stream om morgenen også. Gjerne kom innom den. Det hadde vært deilig om dere kunne det. Så ja, det ble ikke noe vint på Crafty Dragons eller noe sånt. Så, ha det alle sammen, da velger jeg å streame med dere. Og ja, Hercules, nei, Haru Chris. Jeg var nærme, men jeg er sånn. Haru Chris, vi må gjøre det i morgen. Ja, ok. Jeg må dra nå. Ja. Men ja, det var veldig gøy å streame med dere. Det har vært så stor pris på hvis dere hadde liket og abonnert før vi avsluttet. Så ja, ha det bra. Det har du sagt 50 ganger da. Ha det bra! Faen, klarer jeg ikke.